Erlend har ventet lenge, kanskje for lenge. Han hadde begynt å merke seg ting han ikke hadde sett før. Detaljer som til sammen blir avgjørende. Det er ikke det at hun ikke er pen, for det synes han at hun er, men man kan ikke bygge ut forholdet på at noen er pene. Kanskje han skal vente litt. Kanskje det vil forandre seg. Kanskje hun kommer til å forandre seg. Nei, Erlend må gjøre det nå. Han har ventet for lenge. Det begynner å haste. Han må bare bli ferdig med det. Men tenk om... Hei. Hei. Hva var det for noe? Hvorfor måtte jeg forte meg? Han kan ikke drøye det mer. Hun lurer jo på hvorfor hun er her. Han må... Vil du gifte deg med meg? Ja. Ja? Ja, selvfølgelig. Ja, ja.